bygd i vest, der hvor fotballen er flest. Kan du gjette hvor det er? Ok, navnet det kjent Her. For det er Åheim, Åheim, Åheim fotballag. Åheim, Åheim, Åheim idrettslag. Kan du nå gjette hvem som vinner i dag? Ja, men det har vi nettopp sånn om i dag. Når andre lag kjem hit og skal spille imot oss, de skjelver i knærne og svetter som en foss. For Åheim er kjent i øst og i vest, ja, vi vet det nok hvem som er best. For vi er Åheim, Åheim, Åheim fotballag. Åheim, Åheim, Åheim idrettslag. Kan du nå gjette hvem som vinner i dag? Ja, men det har vi nettopp sånn om i lag. Det beste ved vårt lag er at vi spiller godt i dag. Vi slår ballen fort, og da er det gjort. Det andre laget ser og publikum ler, for nå er det mål igjen. For det er Åheim, Åheim, Åheim fotballag. Åheim, Åheim, Åheim idrettslag. Kan du nå gjette hvem som vinner i dag? Ja, men det har vi nettopp sånn om i lag. Det skjer nok faktisk av og til at andre lag får mål. Det finnes nå visse grenser, men vi vet slik foregår. Men neste gang vi samler der og heier laget frem, og da er seieren inne og vi synger om igjen. For det er Åheim, Åheim, Åheim fotballag. Åheim, Åheim, Åheim idrettslag. Kan du nå gjette hvem som vinner i dag? Ja, men det har vi nettopp sånn om i dag. For det er Åheim, Åheim, Åheim fotballag. Åheim, Åheim, Åheim idrettslag. Kan du nå gjette hvem som vinner i dag? Ja, men det har vi nettopp sånn om i lag.